President. Kunnskapsdepartementet varslet 1. februar at 3 av 4 statlige døveskoler skal legges ned, deriblant Hunstad skole i Bergen. Representanter for berørte foreldre reagerer på dette vedtaket, på at dette vedtaket gjort uten at de hørt, og før den varslete stortingsmeldingen med oppfølging av Midtlyng-utvalgets innstilling. Bergen kommunes planer for et nytt skolebygg til erstatning for dagens blir også berørt. Kan statsråden garantere at elevene får et like godt tilbud, og at Bergen kommune ikke påføres ekstra kostnader ved nedlegging? Statsråd Halvorsen. President, i NOU 2009 nummer 18, Rett til læring, ble det foreslått å avvikle de statlige grunnskolene for hørselshemmede på bakgrunn av en sterk nedgang i elevtallet ved disse skolene. Det går i dag til sammen 69 elever ved disse skolene, fordelt på 4 stykker, noe som en halvering av antall elever på 6 år. Elevtallet varierer fra 14 til 21 elever per skole. Ved Hunstad skole det 18 elever. Bakgrunnen for nedgang i elevtallet at foreldrene i stadig større grad velger et tilrettelagt tilbud i hjemmeskolen for sine hørselshemmede barn, og ikke velger å sende dem på internatskole. Sånn sett har foreldrenes oppfatning av hva som til barnas beste forandret seg. Det viktig å ta grep for å unngå at kompetansen ved skolene forvitrer etter hvert som elevgrunnlaget svikter ved skolene. Kunnskapsdepartementet ønsker på bakgrunn av dette å avvikle 3 av de 4 statlige grunnskolene for hørselshemmede etter skoleåret 2013-2014. Samtidig vil departementet ivareta statens ansvar for å opprettholde et sterkt fagmiljø for tegnspråk. Heltidsopplæringen ved den statlige grunnskolen i Trondheim kommune, AC Møller skole, vil derfor bli opprettholdt, og den vil være åpen for elever fra hele landet. Det de siste årene bygd opp gode lokale tilbud til hørselshemmede elever som sikrer at elevenes rett til opplæring i og på tegnspråk i hjemmeskolen blir oppfylt. Hørselshemmede barn som får sin opplæring i hjemmeskolen får tilbud om deltidsopplæring i Statped, og 229 elever får dette tilbudet i dag. Dette tilbudet skal videreføres, bedres og utvides. Det samme gjelder Statpeds støtte og veiledning til kommuner som skal legge til rette for en god opplæring til de hørselshemmede elevene. Kunnskapsdepartementet har gitt Utdanningsdirektoratet fullmakt til å inngå drøftinger med Bergen kommune om overtagelse av grunnskoletilbudet ved Hunstad skole ved Statped Vest. Dette på bakgrunn av et ønske fra Bergen kommune om slike drøftinger. Departementet ønsker at dialogen med Bergen kommune skal fortsette. Kommunene har ansvar for å gi tilrettelagt opplæring av alle sine elever. De statlige skolene blir videreført inntil de fleste av barna har fullført grunnskolen eller nådd ungdomstrinnet. Kommunene får på denne måten god tid til å planlegge et tilrettelagt og like godt tilbud for hørselshemmede barn i sin kommune. Sammen med styrket veiledning og støtte fra Statped jeg trygg på at kommunene kommer til å få gi et godt tilbud til hørselshemmede barn i fremtiden. Tilleggsspørsmål, Warloe. President, jeg takker for svaret, selv om jeg ikke hørte at statsråden i sitt svar kunne garantere at elevene får et like godt tilbud, men hun var overbevist om det. Det altså slik at Hunstad skole jo bare en av de 3 som foreslått nedlagt, men det da den skolen som ligger i mitt distrikt. Og når det gjelder Hunstad skole, så det slik ifølge Bergen kommune at de fleste av elevene ved denne skolen har ulike typer problemer knyttet til det å være døv, men også en del tilleggsproblemer da. Slik at det på mange måter de svakeste elevene som går på denne skolen, og som det vil være mest krevende å gi et alternativt tilbud i ordinær grunnskole. Det i alle fall et moment. Skolen i Trondheim som opprettholdes, jeg vil tro at statsråden ikke mener at det realistisk at elever fra Bergen i grunnskolealder skal reise på internat i Trondheim. Det kan umulig være et like godt tilbud.
Tilleggssvar statsråd Halvorsen. Det er veldig viktig at vi klarer å få til gode prosesser med Bergen kommune, med foreldre og lærere ved Hunstad skole og de andre hørselsskolene, fordi vi må ta grep om en situasjon som har halvert antall elever ved hørselsskolene i løpet av en 6-årsperiode. Den utviklingen vil fortsette. Så hvis man ikke lager et godt alternativt opplegg til dette, og gode avtaler med kommunene der barna bor, så står vi overfor et forvitringsscenario. Det vil si skoler som sakte, men sikkert vil miste flere og flere elever, og det vil selvfølgelig være en trussel mot fagmiljøene. Jeg er veldig opptatt av at de endringene vi skal få til her, skal foreldrene være klar over i god tid. Derfor så snakker vi nå om endringer etter skoleåret 2013-2014. Men mange foreldre med barn med funksjonshemminger har opplevd et liv hvor de har slåss for deres barns rettigheter, og de trenger trygghet og forutsigbarhet i forhold til hva slags tilbud det er. Det som er vårt sterke ønske nå, det er at vi kommer i en god dialog med Bergen kommune om hvordan man kan samarbeide om å sikre de hørselshemmede elevene et like godt tilbud som i dag. Tilleggsspørsmål Warloe. Takk, president. Noen tilleggsspørsmål. Hvorfor dette hastverket, siden det kommer en stortingsmelding med oppfølging av Midtlyng-utvalgets rapport i løpet av dette året? Hvorfor kunne man ikke ventet til Stortinget hadde hatt en prinsipiell diskusjon om dette temaet? Et annet spørsmål. Barneombudet har henvendt seg til Kunnskapsdepartementet og stilt spørsmålstegn ved om barn er blitt hørt i denne saken. Den vedrører jo i høyeste grad de elevene som har dette tilbudet i dag. Er barna blitt hørt? Jeg registrerer at foreldrene oppfatter det slik at de ikke er blitt hørt. Og det siste spørsmålet går da på Bergen kommunes økonomiske situasjon. Bergen kommune har nå i 5 år i samarbeid med Utdanningsdirektoratet og på initiativ fra direktoratet planlagt en ny skole, Nattland skole, som skulle inkludere Hunstad skole, hvor staten skulle være leietaker. Dette arbeidet er kommet svært langt. Så sent som i januar ble reguleringsplanen vedtatt i Bergen bystyre, og nå må alle disse planene legges på is. Tilleggssvar statsråd Halvorsen. Det siste er jo absolutt ikke riktig. Vi er jo i dialog med Bergen kommune nettopp for å lage et godt tilbud til elever i Bergensområdet og i forbindelse med Nattland. Sånn at denne prosessen og denne dialogen om hvordan man skal sikre et godt tilbud til hørselshemmede elever i denne regionen, den håper jo jeg intenst skal fortsette, og jeg er veldig glad for at byråden som har dette ansvarsområdet har signalisert etter litt tumulter at han er interessert i på vegne av Bergen kommune å fortsette den dialogen. Jeg håper at den kan komme i et mest mulig konstruktivt spor, og så kan vi komme tilbake til pengespørsmålene som sådan. Og så er det sånn at vi kommer med en stortingsmelding i løpet av denne våren som dreier seg om nettopp dette, det er helt riktig. Men i forberedelsene av den stortingsmeldingen så er vi nå i prosess overfor mange enkeltinstitusjoner og enkeltmiljøer. Og det er selvfølgelig for å forberede den i stortingsmeldingen så godt som mulig, og for å komme i god dialog med folk. Og det er den prosessen vi nå er i ferd med å gjennomføre. Og vi snakker altså om endringer som kommer til å foregå over år.